Pris ved Mangomo, først og fremst velkommen til Bodø/Glimt og gratulerer. Hvordan føles det her? Tusen takk først og fremst, og det føles veldig godt. Nå har vi jo hatt en dialog over en ganske lang periode, og det føles veldig godt at vi endelig kommer til en av ting, og så ser jeg veldig frem til å spille her ute da. Du kommer etter at kontrakten din I Sandefjord gikk ut ved nyttår, så Bossmann-spiller, og nu, du var ikke lenge kontraktløs før du fikk deg en ny klubb. Bodø/Glimt, tror du det et bra steg for deg i karrieren din? Ja, absolutt. Det sånn ut fra det jeg har forstått, og hvordan ting har blitt bygd her over lang tid, og samtidig kort periode, så det passer meg veldig fint. Og jeg har jo snakket med Kjetil om hvordan de tenker, hvordan de jobber. Jeg tror det kan passe meg veldig fint, og ikke minst hvordan de spiller fotball. Det jo noe som hele Norge har fått med seg, så jeg tror det en veldig fin utfordring for meg I den alderen jeg at jeg på en måte kan spille for et lag som på en måte spiller type fotball som jeg vil, og samtidig får kule kamper I Europa. Det synes jeg kult. Du har vært en del av toppfotballen I Norge I mange år, og sikkert da også som alle andre fått med seg den utviklingen av Bodø/Glimt har hatt resultatene, prestasjonene de siste årene. Blir kult å bli en del av den prestasjonsgruppa som her, vil jeg tro. Ja, det jo, jeg sa det til kompisen min. Det jo veldig, man leser veldig mye om Bodø/Glimt, så man føler man vet veldig mye om dem. Mm. Og så det veldig rart å faktisk endelig være her, og på en måte få oppleve den kulturen som har blitt lagt her, som virker veldig spesiell og litt annerledes fra det mange andre norske lag gjør, så det også trigger meg veldig da. Høyreback har konkurranse om plassen der I Bodø/Glimt. Vi har en islandsk landslagsspiller som har spilt høyreback så langt. Det en utfordring som trigger deg ekstra. Jo, helt klart. Han jo, synes jeg, en av Eliteseriens beste bekker. Og så det sånn at når man spiller så mange kamper som Bodø/Glimt gjør, og når man har et bra lag også, så det sånn at det jo på en måte konkurranse uansett. Så jeg tror det kan være bra for oss begge egentlig, og på en måte pushe hverandre hver dag, og på kjenne at den ene eller andre puster der nakken, det tror jeg bare fint for en gruppe, og spesielt for en gruppe her som virker veldig sterk og har en veldig sterk tropp, så øker det igjen også treningskvaliteten, noe som veldig viktig da. Men du klar for å gripe den utfordringen og puste Alfons Samsted I nakken, du? Ja, det så slutt. Hvis ikke så hadde jeg ikke kommet hit, men jeg tror at det vil, som sagt, som jeg sa tidligere, heve spillet til oss begge egentlig, og så kan jeg sikkert lære noe fra han og sikkert han fra meg også. Nå har han jo spilt for Norges beste lag I to år og har blitt en islandsk landslagsbekk, så det jo en stor utfordring som jeg med glede tar da. Det jo en spesiell sesongoppkjøring for Bodø/Glimt I år da. Skal spille Europakamp allerede om ja, litt over en måned, noen dager igjen nå før sesongoppkjøringen startet. Hvordan blir det å på en måte skulle såpass raskt kastes til ulvene, om man kan si det sånn, Celtic allerede om ja, en og en halv måned? Det blir veldig rart. Veldig annerledes sesongoppkjøring enn det jeg vant til, der du møter på en måte, du har en lang oppkjøring, du møter lag fra tredje divisjon, andre som tar den stigen her på en måte, så det blir veldig rart, men det kult, for det på en måte de kampene der du vil spille kamper som viktig, og så det også, synes jeg selv, også trigger meg veldig til å komme hit, fordi at jeg vil spille kamper som betyr noe, så det et stort sparing selvfølgelig, men det dette jeg vil, og jeg tror at den overgangen skal gå fint, og så kommer man jo sikkert litt mer inn I ting også. Jeg regner med at alle som kommer hit får kanskje litt temposjokk ut fra hvor høy nivå på trening. Det har jeg hørt I hvert fall, så det gleder jeg meg også til å se, for hvis det høyt nivå på trening, så gjør det kanskje overgangen til kamp litt lettere også. Vi satser på det igjen. Velkommen til oss. Tusen hjertelig.